Det er ikke noe motsetningsforhold mellom miljøfyrtårn og ISO 14001. På mange måter kan man si at de utfyller hverandre. Og de trekker i samme retning. De ønsker at bedriftene skal ta miljøhensyn i sin virksomhet. Styrken til miljøfyrtårn er at de har bransjekrav, spesifiserte bransjekrav, brutt ned på enkelt bedriftstyper. Styrken til ISO 14001 er at det har en fullstendig systematisk tilnærming, og det har et internasjonalt nedslagsfelt. Hvis man har vært igjennom prosessen med å bli miljøfyrtårnsertifisert, så vil det man har gjort i forbindelse med bransjekravene være et godt utgangspunkt og en god input når man skal begynne å gripe fatt i miljøaspektene til bedriften sin knyttet til ISO 14001. Sånn sett så for mange bedrifter vil det være en fordel å ha begge disse to systemene. Og jeg vil si nesten som Ole Brumm, ja takk, begge delene.